Dere skal få bonusspørsmål også. Nei, det skal vi ikke, Ivar. Nå skal du få et bonusspørsmål. Nå har jeg gledet meg. Nei, jeg gleder meg over 16 år til det her. Nå fikk jeg plutselig klist i hjernen. Nå kan du komme til å score ganske høyt her, bare så du vet det. Uff da. Suspicious Minds ble første gang utgitt i... Nei, hold opp da. 1966. Feil, 1968. Men det var ikke spørsmålet. Nei, det visste jeg. Det var ikke spørsmålet. Den ble utgitt av hvem? Altså han som skrev låta heter... Elvis Presley. Han heter så mye som Mark James, som ga ut den først. Det ble ikke noe hit for han. Er det artig dette her? Ja, det ble ikke noe hit for han. Det ble det først når Elvis gjorde det i... 1968. 1969. Det er heller ikke... Da ble det jo en hit, selvfølgelig. Samme året, ikke på samme året, akkurat samtidig. Ivar, nå må du høre. Helt akkurat samtidig som Elvis ga ut denne her, så var det en svær søskengruppe. Nei, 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 nei! Må du høre? Var det en svær søskenflokk som ga ut sin debutsingel som gikk rett av himmelen da i 1969, og de var selvfølgelig... Jackson's. Five. Jackson 5. Ja. Og låta... Nå kommer spørsmålet. Låta de slo gjennom med var... I Want You Back. Det er helt riktig. Vi skal... Premien din er en sangerinne som du setter veldig, veldig, veldig pris på. Som heter Torunn Eriksen, som vi har flyttet inn fra Tyskland. Hun er på turné der. Hun skal nå sammen med Frøydis og Lars Andreas spille den for deg. Nå kan du komme og sette deg her. Ja! Yeah!